Vi skal filetere fisk, og da skal vi ta torsken. Og når du skal filetere fisk som litt større, så er det en litt annen metode. Du trenger rett og slett å bruke litt større verktøy. Så jeg liker å bruke en sakkniv, faktisk, for da er det mye enklere å komme gjennom de tjukke, harde beina. Så da begynner vi egentlig på den litt safe metoden, og ikke absolutt den kjappeste. Og så skjærer jeg et snitt langs med hele veien her, akkurat over de finnene her, med den glatte kniven. Det er vanskelig å skjære fine snitt med en sagkniv. Det bruker jeg bare for å skjære beina av. Så kan man løfte litt sånn. Hvis man er usikker, så ser man her at man begynner... Man kan nesten bare følge langs med. Og så er beina på så stor fisk herifra bakover, de er ikke så tjukke. Så der kan du bruke en vanlig kniv og bare stikke rett inn og skjære bortover. Sånn. Og så har man de her, som jo de fleste plages med på så stor fisk. Det er de her tjukke beina her. Så du ser, hvis jeg bruker den kniven her, så må jeg sage eller bruke veldig mye kraft, eller ha en veldig skarp kniv. Så da tar jeg og holder opp kjøttet for å ikke skade det. Og så sager jeg bare rett av med en sagkniv. Sånn. Da går nesten det beinet her, det går som en sånn trekant, så du ser det går ned her. Og her starter beina, så da kan jeg rett og slett bare gå inn her. Pass på kniven litt opp hele tiden, bare så lenge man følger beina, så blir det ikke noe svinn. Sånn, snur den igjen. Tar opp sagkniven, sager beina her. Pass på å ikke gjøre det for fort, for da går det fort i nevene her i saga også. Helt til man kommer midt på, så merker man at beina stopper. Da kan man bare snu den opp ned. Og så bare skjær bortover. Sånn. Da har man et bein som er... Ja, det er ikke mye kjøtt igjen her. Men det beinet her er veldig godt å koke suppe på. Ja. Fiskekraft. Så da skal vi bare skjære av det store ørebeinet her. Du ser hele tiden så holder kniven litt på skrå opp mot der beinet er. For ikke få noe svinn. Det her er, i Nord-Norge ser jeg det, ofte det kjøttet som ligger i mellom her, det er ofte det som er liksom det beste. Det er det blir krangling om først når man koker torsk. Så det her kan man godt ta vare på hvis man skal lage kokt torsk, så kan man koke det og la det være litt kjøtt på. Her ligger det en finne vi må ta bort. Og så skjærer vi bort de finnene her. Så ligger det noen bein her, men de er ofte litt hardere å få av. Så de går liksom opp sånn, og så går de ned sånn. Så jeg pleier å stekke kniven bare rett inn her, og så drar jeg opp sånn for å få splittet de fra hverandre først. Da ser dere de har delt seg. De går som en trekant opp sånn og ned. Og så følger det bare langs med her. Man kan nesten bare rive det av. Sånn, det er de eneste beina vi har igjen, det er de som ligger her. På laksen så går det jo an å nappe de ut med en tang. Mens på torsk og sei og hyse, så får du ikke det til. Så her må vi rett og slett skjære de bort. Så da følger jeg bare langs med beinraden bortover sånn. Da kan man rett og slett skjære rett igjennom. Så her er det en del som man selger på butikken som heter loin. Og da har man jo ofte noe som de har begynt med nå da, som heter belly loin. Her er jo magen på fisken, så da har de laget seg en loin her også, som egentlig ikke er en loin. Men de kaller det for belly loin, for å få selt det som loin selvfølgelig. Men det her som er den ekte ryggfileten og den beste delen av fisken, legger vi den i eksklusive pakka. Og så er det bare å ta skinnet hvis man skal ha det her. Her er jo fint til fiskesuppe, til fiskegryte eller til farse. Så man trenger ikke å la noe gå til spille. Så da skal vi lære dere videre nå hva du skal gjøre med denne fisken hvis du skal sprøsteke den, eller steke den, eller bake den. Jeg tror de fleste som ikke liker fisk, de har rett og slett ikke fått fisk riktig tilberedt. Så hvis du har lyst til å lære det, så kommer det fire filmer nå her som skal vise dere alle de små triksene for å få det helt perfekt.